Industrien lover jo å vise oss alt som skjer på innsida, men det er bare tomme ord. Så vi er i dag her for å kreve at de skal vise oss innsida. For å kreve den åpenheten som de lover oss. Dyrene fortjener så uendelig mye bedre enn hva som skjer, og derfor sitter vi her i dag. Liberation. Liberation. My